Det kompakte nettverkskompatible multifunksjonsproduktet iSensus MF4270 har laserskriver, fax, kopifunksjon og fargescanning. Perfekt for små kontorer. Innebygd nettverksgrensesnitt gir mulighet for å dele utskrift og PC-fax innen små nettverksgrupper. Automatisk tosidig utskrift reduserer papirkostnader og leverer profesjonelle dokumenter. Med on-demand fikseringsteknologi har MF4270 så å si ingen oppvarmingstid, som sparer både tid og energi. Høy utskriftshastighet, 20 sider eller kopier per minutt ved 1200x600 dpi utskriftsoppløsning. MF4270s allsidige fargescanningsfunksjoner er, i likhet med scanning direkte til PDF, lett tilgjengelig med Canons brukervennlige MF-verktøykasseprogram. For å redusere behovet for vedlikehold og sikre kontinuerlig høy utskriftskvalitet, har Canons alltid et kassett både toner, trommel og renseenhet.